Han føler seg spent, hotelldirektør Reidar Vestre. Fasaden fra 80-tallet skal endelig skiftes ut. Det kan ikke gå fort nok dette, når du får muligheten til å fornye både fasaden og pusse opp rom her på hotellet. Så det er alltid en god følelse når du tar det eldste og får det til å bli nyest. Hvordan blir dette etterpå når det er ferdig? Nei, da blir denne fasaden blir jo lik den som vi har hatt siden 2007 her, med trefasade og mye større vinduer. Sånn at de gjestene som bor her også, for det har jo egentlig en kjempefin utsikt, men vinduene som de lagt i 1987, de er veldig små. Så det vil bli en helt annen panorama-view fra de vinduene. Og blir det selvfølgelig fjerning av Rogalands beste frokostplakaten vår, for der blir det noen ekstra vinduer som ikke har vært før. Arbeidet er et ledd i et større oppussingsprogram på hotellet. For utenom fasaden skal over 30 rom fornyes. Det blir en ny sengegavl på veggen, med lys og selvfølgelig lademulighet på senga, som er et must i dag. Det er rommene her vi nå gjenstår, hvor du ikke får lade mobilen din, så du ikke skal lade på natta for øvrig, men det folk og gjestene ønsker. Så blir det nye garderobeskap, og nye bord og nye stoler, og senga, nattbord og alt blir byttet ut. Og selv om arbeidet er omfattende, må ting likevel skje kjapt. Vi er ferdig til Sillagjerten er målet, så vi kommer til å skifte 10 og 10 vinduer da, i hver etasje her fremover jevnlig, sånn at vi får pustet opp inne parallelt, sånn at vi hele tiden kan selge rommene når vi trenger dem. Hva kostnad snakker du om? Nei, det blir fort noe rundt 4 millioner av de. Ja.